Morgen. For 10 år siden hadde Tosh og Beata et stykke for barn som handlet om en jente, de kunne ha vært en av dere, som måtte klare seg alene hjemme med sin psykisk syke mor. Stykket het Jenta, mamma og søkla. Jenta ble ikke sett, og hun prøvde på alle måter å være den voksne personen som manglet hjemme. Det var en svensk dramatiker som heter Susanne Osten, som hadde meget godt og klart vissa, som ble gjentatt flere ganger av det i dag. Barn av psykisk syke foreldre ser aldri bli ansvarlig for mor eller fars syndom, eller lever i skyld med denne. Stupe fikk mye oppmerksomhet, som det er konferansen for, og noen fikk forhåpentligvis øynene opp. Kanskje ikke mange nok, sikkert ikke mange nok. Voksne for barn viser i hvert fall at flere ungdommer er kommet i dag, det er jeg veldig glad for. Det er også derfor jeg er veldig glad for at denne regjeringen har sett behovet for å ha satset så sterkt som min kollega Sylvia skal ha nå uttalt på barn av psykisk syke foreldre og barn av rusmiddelige vennlige foreldre. Det offentlige er helt åpenbart og klart et tydelig ansvar. Derfor var det å si at vi skal jobbe sammen, og vi ønsker også å vise det. Og det er at Helse- og omsorgsdepartementet, Barn- og likestillingsdepartementet sammen om en slik satsing, er helt nødvendig. Og det er derfor jeg gjentar det. Vi må tenke helhetlig. Vi må tenke samarbeid. Begrunnelsen er veldig enkel. De barna og familiene som vi ønsker å hjelpe, det er de samme enten vi treffer det på helsestasjonen, i barnevernet eller i psykisk helsevern. Mange har behov for det for hjelp fra flere tjenester, og det er helt nødvendig med den helhetstenkningen som jeg viser til. De ulike tilbudene og metodene må ses i sammenheng, og de må utfylle og støtte hverandre for å nå målsetningen om å hjelpe familiene og om å se barn. Helse og barnevern er selvfølgelig området i den settingen, men ansvar for barn og deres familie er også et ansvar for Justisdepartementet, for Utdanningsdepartementet og sektorene. Det er et gammelt ordtak, som er et afrikansk ordtak, som sier "It takes a village to raise a child." Og dette gjelder også for dem. Som Sylvia Ristad gjorde redde for, er det vanskelig å fremskaffe eksakte tall og hvor mange barn og unge som lever sammen med psykiske helse eller rusmiddel av unge foreldre. Men vi vet at altfor mange lider under deres foreldres misbruk. Vi har fått i hvert fall en tall fra SSB om hvor mange som faktisk har fått hjelp. Og av de omlagt 10.000 nye barna i barnevernet, som er primært i ansvarsområdet, ble det satt i her tiltak på grunn av foreldrenes psykisk sykdom eller rusmisbruk i over 14% av tilfellene. Dette er tall fra SSB. 8% på grunn av psykisk sykdom hos foreldrene, 6% på grunn av foreldrenes rusmisbruk. Så da er det igjen de spørsmålene som går, hvorfor er det så vanskelig å oppdage disse barna, hvorfor har ingen sett dem? Dere sier det selv, min kollega Sylvia Rosa har også omtalt det, det er helt naturlig at barn er lojale overfor sine foreldre. I tillegg så er det mye skam forbundet med å ikke være som unge. Foreldrene selv vil også i mange tilfeller forsøke å skjule sine problemer for omverdenen, kanskje av frykt for å miste barnet sine. Det må vi faktisk huske på, at mange, de fleste, er faktisk ekstremt glad på barnet sine, til tross for at de sliter med å komme til siden av.
En av våre første utfordring er derfor å komme tidlig inn med hjelp til disse familier som sliter. Hvordan skal vi få det til? I dag starter en aksjon. Aksjonen heter Se et barn. Hvor hjelpeapparatet, men også venner, medlemmer, nabo, familie kan faktisk hjelpe inn. Vår underliggende etat, Bufetat, vil dele ut den brosjyren. De har fått støtte fra mitt departement, og dette vil, håper jeg, vil bidra til å sette problemstillingen på dagsordenen. Her er det også noe av de dere etterhuset, hvor kan man faktisk henvende seg. Og som dere ser, er brosjyren veldig enkel. Vi vet at barn som blir sett av en voksen kan settes på deg selv. Det nytter å jobbe i den retningen. Når vi oppdager noen som skipper, kan vi ikke lukke øynene og håpe på at det går over. Vi må vise medmenneskelighet ved å snakke med barna og snakke med foreldrene. Kanskje kan vi være med på å gi familien det ekstra puffet vi trenger for å bli en familie. Men den viktigste forutsetningen for at det offentlige skal kunne komme tidligere inn, er at de ulike hjelpetjenestene i kommunene samarbeider. For de alle bor et sted der de felles av oss som bor i sentrum. For noen høres dette ut som en selvfølge, men med hånden på ditt hjerte kan vi spørre, skjer dette? Er det sant? Nøkkelordet for det jeg snakker om nå, det er forebygging. Forebygging og langsiktig tenking. Både voksne tjenester og tjenester for barn og unge må opprette bedre samarbeidsrutiner som sikrer at barn følges opp. Voksne tjenester har et ansvar for å kartlegge sine pasienters familie og sørge for at de som trenger det, også barna, får nødvendig hjelp. Etter at barna er oppdaget, må de sikres en langsiktig oppfølging. Det er også godt kommunalt samarbeid, en forutsetning. Og da er også det jeg kommer til å presentere nå, de tiltakene som vi har satt i gang fra vår side for å få det til. Som et første tiltak har vi Barnets likestillingsdepartementet satt i gang et omfattende prosjekt, hvor vi skal følge barna hele veien fra graviditet hos mor til skolealder. Forebygge oppdage tidlig. Der barna bor, der barna kommer til å bo, der familien er. I løpet av skoletiden skal det utvikles alderstilpassede tilbud. Vi hadde en mobiliseringskonferanse tidligere i høst, og det er 26 kommuner som har søkt om å være med i prosjektet som går fra 2007 til 2014. Her er det den ansiktigheten som jeg snakker om. Det skjer det her hundre. Forutsetningen for å delta er interesse blant fagfolk og administrativ støtte av kommunens ledelse for å videreutvikle egen kommunes arbeid med denne målgruppen. Vi gjør dette for å få mer kunnskap, for å stimulere kommunene til å lage gode modeller for langsiktig oppfølging av barn og unge av psykiske syke og rusmisbrukende foreldre. Det som er også svært viktig å understreke, det er at disse tiltakene skal ikke være satellitter som skjer ved siden av kommunens andre arbeid. Det er en forutsetning for å få penger at tiltaket eller modellen fremstår som en integrert del av eksisterende tjenestestruktur. Forskjell skal bidra til langsiktig arbeid og at det skal bakkes inn i alminnelig vanlige rutiner. De som får godkjent søknaden vil få stimuleringsmidler til å sette i gang med å utforme modellen og finne frem til aktuelle familier som skal delta i prosjektet. I tillegg så kommer
10 av disse 20 ungene til å bli fullt nøye med av noen forskjeller, det vil si de skal evaluere avferden, men også de skal følge på de barna som med på dette forsøket. Målet å identifisere suksesskriteriene som viser at de nytter, og som gir håp og som gir glød til det viktige videre arbeidet. Slik tror jeg at vi vil få andre familier til alle landets kommuner og sikre at de fleste barn i familier som har behov for det, får god og tett oppfølging uavhengig av hvor i landet de bor. Tiltak nummer to, det et oppfølgingsprosjekt på statlig regi. Som sagt, så vil dette store kommunale forsøket fra 2017-2014 bli fulgt opp av våre fagteam som i Lunar Bufetat, det vil si det statlige regionale barnevernet som vil bli koblet på disse forsøkene. Og der har vi med ekstra midler fra mitt departement opprettet 5 stillinger, det vil si en stilling i hver av de regionene, som skal ha et dobbelt ansvar, det vil si at vi skal bistå kommuner med opplæring og implementering av forskjellige kartleggingsverktøy. Vi skal hjelpe kommuner i utvikling av tiltak for disse familiene. I tillegg skal vi koordinere regionens modell slik at man skal sørge for langsiktig oppfølging av risikogruppen fra graviditet til skolealder. I tillegg til disse 5 stillingene skal det ansettes en nasjonal koordinator i Barn-, Ungdoms- og Familiedirektoratet. Oppgaven blir da å koordinere den nasjonale barnevernssatsingen og å få den linket til den kommunale satsingen. Vi vet i starten at mye skjer på kommunenivå, men vi har behov for å få oversikt. For det tredje så må tjenestene ha nok kompetanse. For å kunne gi disse barna hjelp til rett tid, må hjelpetjenester i kommunen ha tilstrekkelig kunnskap om faresignalene. Å gripe tidlig inn er en forutsetning, men det er ikke nok. I tillegg så må man ha faglig trygghet, oversikt, riktig kunnskap, riktig kompetanse, gode kartleggingsverktøy. Det spørsmålet som vi har stilt oss, det skjer det. Vi tror at mange føler seg i dag usikre på hvordan de skal håndtere en eventuell mistanke om at noe ikke som det skal. Og når jeg sier mange, så snakker jeg mange profesjonelle mennesker. Og når det grunn til å være bekymret, og når det behov